Kveldens Sport Extra oppgjøret mellom Stjernen og Vålerenga. Og I utgangspunktet en ofte veldig håpløs oppgave for hjemmelaget. Uansett om han møter Vålerenga på Jordal eller I Stjernehallen, så det gjerne Oslo-laget som stikker av med poenget. Og når vi vet da at Pavel Sobek soner karantene etter sin berømmelige køllekasting I Stjernehallen på torsdag, at Thomas Hansen ute med skade, og at lagkaptein René Hansen sitter ved min side, så skjønner vi at det håpløst. Og René, hvorfor spiller ikke du? Jeg har fått en lyskestrekk, og det første gang jeg har fått, så det litt ubehagelig, så derfor så kan ikke jeg spille. Det en langvarig sak, tror du? Jeg får ikke håpe det, men jeg har aldri hatt det før, så jeg vet ikke så mye, men jeg får vite at jeg klarer ikke å gå på skøyter og har ikke noe kraft I benet, så der det. Hva det tynt I stjernerekkene når de tre nevnte spillerne borte, og vi har jo langtidsskader fra før, og I utgangspunktet da en håpløs oppgave? Nei, håpløs oppgave det vel ikke, men det klart... Vi mye mer avhengig av enkeltspillere enn kanskje Vålerenga, som har en veldig bred tropp å ta. Så når vi får skader, så merker vi det mye bedre enn for eksempel Vålerenga. Vålerenga har vel 3-4 spillere borte da, dem også, men det merkes ikke så godt. Og hvor mye dette da merkes fra hjemmelagets side, det skal du nå få se. Vi tar det med ut I den første perioden. Stjernen begynte forsiktig og bare slo pucken ut av egen zone når de hadde mulighet til det, og det tok lang tid før det første skuddet på mål kom. Bård Sørli mot Pål Grotnes, til Niklas Gjelstedt og etter Johan Brommers forarbeid finner snapphansken til Grotnes. Og det ble ganske mye å gjøre for stjernekeeperen I dette oppgjøret. Så slurver stjernen hjemover, det Kevin Berg som kan legge pucken ut, greier ikke det, og I stedet så drar han på seg 2 minutter for en holding. Og 5 mot 5 det vanskelig å spille mot Vålerenga, og desto verre det når man må spille 5 mot 4 eller 4 mot 5 som stjernen må, etter at Kevin Berg går og setter seg. Men det ble en lang pause før man kunne sette I gang spill igjen. Det var problemer I den ene målgården, og isen måtte prepareres, eller det partiet måtte prepareres, så kampen var vel stoppet I 13 minutter. Og så kommer da endelig Vålerenga I gang med sitt overtalsspill. Og det nærmest en kanonade mot Grotnes, som hadde nok en av sine mest aktive dager I stjernemålet. 7 minutter passert, det fortsatt I samme overtall, og det Rune Fjellstad som skyter. Mye færre returer fra Grotnes I denne kampen enn vi har sett på lenge, og gjorde en god match I stjernemålet. Bård Sørli med nytt skuddforsøk etter hvert I dette overtallspillet, men man greier ikke å overliste stjernens burvokter. Det tok over 10 minutter før stjernen faktisk hadde noe som kunne kalles et angrep og et registrert skudd på mål. Georg Lund som skyter over I første omgang, men stjernen greier å bite seg fast I Vålerengas zone. Jobbet godt I vante jo underliggende både I høyde og vekt stjernen når de møter Vålerenga. Men her kommer man trekt inn på kassa ved Truls Navestad. Og Marco Rantan må gjøre noe så sjeldent som en redning. Stjernen forsøker igjen I Vålerenga-zone, men det blir en rask kontring bare sekunder etter stjernens forsøk. Og Ørjan Nilsson setter pucken elegant I mål etter 10.42. Og da var det liksom oppskriftsmessig I stjernehallen. Det var gjestene som var I føring. Kommer ganske enkelt imellom, og en fin prestasjon det av Ørjan Nilsson. Pål Grotnes sjansløs I den situasjonen. Og Vålerenga fortsatte som sagt å dominere. André Høybyhagen... Og det kan se ut som de spiller I overtal, men man gjør faktisk ikke det. Så slurver stjernen igjen I egen zone. Og det slik man blir straffet for mot et så godt lag som Vålerenga. Men denne gangen så bruker Pål Grotnes maska når han redder skuddforsøket. Så blir Jørgen Valberg utvist for å holde motstanders kølle etter drøye 15 minutter. Jeg trodde faktisk at det var Vålerenga-spilleren som skulle ut for en hekting. Men det også... Jørgen Valberg som må gå og sette seg etter drøye 15 minutters spill. Og nok en gang altså, så har stjernen 4 spillere på isen. Men tro det eller ei, man skaper faktisk en kontring mot Vålerenga med 1 spiller mindre. Det Karl-Johan Sundt og Peter Sobek, men Sobek får aldri kontroll på pucken. Så etablerer Vålerenga sitt overtallspill. Ørjan Nilsson fra Blå, en flott redning I snapphansken av Pål Grotnes. Og I dette overtallet så greier man å øke ledelsen.
Pucken blir liggende ikke helt heldig der Grotnes Ørjan Nilsson med forarbeidet. Det var Tommy Martinsen som fremme på Nilssons skudd. En av de få feilene Pål Grotnes gjorde I denne kampen, men Stjernen blir altså straffa. Etter 16-23 I spill 5-4 øker Vålerenga til 2-0. Det blir litt ampert I sluttsekundene. Jonas Hasselgaard må gå og sette seg I 2 minutter. Og det må både Ørjan Nilsson og Niklas Backlund. Og I det sluttsignalet I ferd med å gå, så blir det mer bråk. Det Georg Lund som ikke var redd for å stå opp I denne kampen I litt fight med Bård Sørli. Og den fighten den fortsetter nærmest I garderoben. Det kanskje greit at man da har garderober med en etasje imellom. Stjernen har fått nye I underetasjen, mens nå bortelaget skifter I tidligere hjemmelagsgarderoben. Men det roer seg ned uten at noen blir straffet for det som skjer. 2-0 til Vålerenga etter første periode. 13-3 I skudd. 754 tilskuere fikk se Stjernen åpne I overtall I periode nummer 2. Perioden 20 sekunder gammel når bare siste pasningen mangler. Stjernen etablerte et overtalsspill I Vålerengas zone I spill 5-4. Og det Morten Finstad og Stein Tommy Ludvigsen som jobber ut I vante. Til hvert så havner pøkken hos Jørgen Wahlberg. Og Marco Rantanen må langt tidligere I aksjon I denne perioden enn I første periode. Knappe 2 minutter når Morten Finstad fyrer løs på direkten etter dropp. Og vi var vittne til 20 langt bedre minutter fra Stjernens side. Kenneth Larsen med en liten oppvisning ned hos Pål Grotnes. Og Stjernen får ikke pucken unna. Og da det godt å ha en målmann som har en god dag. Så etter 3.23 blir Christian Tygesen utvist I 2 minutter for interference. Og Stjernen igjen gode I spill 5-4. Morten Renni Andersen inn I zonen og en farlig pøkk på tvers av Vålerenga-målet. Fortsatt spill 5-4. Spiller seg greit inn I stjernesone, kommer 2-1. Stein Tommy Ludvigsen velger å skyte I stedet for å passe til Georg Lund. Det et greit valg. Og Anders Helgesen får muligheten på returen. Igjen spiller vi 5-5, og nå det Vålerenga som på visitt nede hos Pål Grotnes igjen, Johan Brommer. Etter 5,5 minutt. En litt avventende periode fra gjestenes side, samtidig som altså hjemmelaget greide å løfte seg. En av Johan Brommer igjennom, og igjen gjør Pål Grotnes en god redning. Og til knappe 7 minutter så det Hans Abrahamsson som får sjansen. Man satt med en liten følelse at Vålerenga kunne legge inn et ekstra gir hvis laget trengte det. Men det så ikke ut som at det var helt nødvendig. Vi 8 minutter ut I midtperioden når Kenneth Larsen tar et eget soloride. Før Vålerenga slurver I oppspillsfasen, Stjernen vinner pucken inne I Vålerenga-sone. Morten Finstad forsøker å spille på tvers. Stjernen biter seg fast, Anders Helgesen skyter. Og fortsetter å jobbe godt Stjernen, så godt at André Høybyhagen får 2 minutter for den holdingen bak kassa. Da var det spilt I 10,5 minutt. Stjernen greide å ha et overtalsspill, men skapte ikke noe særlig med sjanser. Og det man oppnår I sluttsekundene av utvisningen, når Morten Finstad tar imot denne pucken og hamner ute I vantet, så pådrar Morten Finstad seg 2 minutter for reffing. Og da klappa faktisk alle I Stjernehallen. Det ikke ofte at det har skjedd I Morten Finstads karriere. Han blir sjelden eller aldri utvist. Og for reffing ikke mange 2 minutter Morten Finstad har sona. Og I spill 4-5 så det faktisk igjen Stjernen som skaper en farlig mulighet. Karl Johan Sund på kanten forsøker å finne Peter Sobek, men passningen blir litt for vanskelig. Og det ikke så veldig mye Vålerenga skaper I overtall I denne fasen. Bård Sørlis avslutning den eneste skikkelige farligheten. Det drøye 4 minutter igjen av periode nummer 2. Morten René Andersen en teknisk og elegant hockeyspiller. Blir litt lett I disse oppgjørene, men her kommer han I hvert fall til avslutning. Og så det Vålerenga igjen da. Og det faktisk ganske enkelt når Tom Ivar Thomsen setter inn Vålerengas tredje mål etter 16-21. Og dermed så selvfølgelig kampen avgjort hvis noen I Stjernehallen håper på et under. Så skjønte man at undrets tid var forbi når Vålerenga skårer sitt tredje mål for kvelden. Tom Ivar Thomsen altså målskårer for Inga. Og det Vålerenga som skaper et par farligheter til I sluttsekundene av perioden.
Først Ørjan Nilsson inn på Pål Grotnes. Og så blir det en dropp, og i det sluttsignalet går så må stjernekeeperen gjøre nok en redning etter Kenneth Larsens forsøk. Vålerenga vinner den andre perioden 1-0. Skuddstatistikk bare 11-9 i Vålerengas favør, og det vitner om at stjernen hang bedre med. Det ser ganske håpløst ut, René. Er det bare snakk om å begrense nederlaget nå? Jeg får ikke håpe det. 3-0 er vel ikke noe... Det er ikke noe som har avgjort da, men vi får håpe vi... Det er det, når vi ser det som skjer der ute. Ja, det har vært litt tamt kanskje nå i andre periode, men vi må gå litt mer på skøyter og være litt mer inne i situasjonene. Og det tror jeg Ketil og Jonny sier fra dere nå, så vi håper vi må gå ut og få et tidlig mål her. Da er ikke noe som har avgjort. Men det ser ut som at liksom, Vålerenga har full kontroll og gjør bare akkurat det de må. Ja, jeg må innrømme det. De er gode. Det er et veldig bra lag, og de maler på og maler på. De er et tungt lag å møte, og vi har hatt trøbbel i dag. Hvor tøft er det for disse unge guttene å møte spillere som er 15-20 kilo tyngre og 10-12 centimeter høyere? Nei, det er tøft. Det er erfaring å ta med seg. Jeg tror ikke det er lurt å gå inn i nærkampen med dem hele tiden. Å spille smart og la bena gå og prøve å gå så mye på skøyter så du slipper å komme av i den situasjonen. Og jeg er klart eneste måten du lærer av det på er å spille kampen mot dem, og så er det en nyttig erfaring. Når så du sist Morten Finstad fikk 2 minutter på røffing? Ja? Jeg tror ikke jeg har sett det før, ja. Så det Det er historisk. Stjernen forsøkte å få til en redusering i åpningsminuten av den tredje perioden. Det er Morten Lenné Andersen med en glimrende finte. Skulle dessverre til side for mål, men stjernen greier igjen med Morten Lenné Andersen å få fram pucken. Og denne gangen må Vålerengas keeper gjøre et tigersprang, og det blir ganske hett foran Vålerenga-målet, uten at stjernekølle kommer på pucken. Vi hopper frem til 6 minutter, og det er Tommy Martinsen som skyter, og det er som vanlig Pål Grotnes som redder. Og Pål Grotnes, han fikk veldig mye å gjøre i den tredje perioden. Faktisk så var det stort sett enveiskjøring de siste 20 minuttene. Og stjernen kan takke sin siste skanse for at det ikke ble flere baklengs. Og etter redningen blir det dropp, og også fra droppen blir det farlig. Det Bård Sørli. Vi har spilt i 7,5 minutt av tredje periode. Så en dropp i Vålerengas zone. Det var ikke så alt for mange av dem, og Vålerenga på en rask overgang. Stefan Persson gjør en god defensiv jobb, men så koker det litt over for svensken i kamp med Christian Tygesen. Og når det ser ut som det hele har roet seg litt ned, så kommer Stefan Persson med en spearing, setter kølla opp i magen på Vålerenga-spilleren, og for det så blir han belønnet. Vi kan se situasjonen en gang til her. Og den spearingen, den fører til 5 minutter pluss liten disiplinær, og det betyr at Stefan Persson må gå tidlig i dusjen, men han er klar igjen til neste kamp. En unødig handling av svensken kunne det se ut som, og stjernen skal spille i 5 minutter med en spiller mindre på isen. Og Vålerenga har også hatt lekestue med 5-5, og man frykta det aller verste i stjernehallen. Men Pål Grotnes hadde en mestlig dag i stjernemålet, og står frem som den store spilleren hos de røde i denne kampen. Fikk revansjert seg etter den bedrøvelige innsatsen mot Frisk Asker. Synd at han kanskje ikke tok fram et par av redningene på torsdag, for da hadde det blitt poeng. I dag så hjalp det ikke til poeng, men det hjalp hvertfall til at det ble et kjedelig resultat. Det gjorde også Anders Helgesens innsats. Se på lille Helgesen mot store, vokste Vålerenga-spillere. Og tøff Anders Helgesen i de fleste nærkamper. Og det var flere av unge gutta hos stjernen som virkelig sto opp i dette oppgjøret, kanskje mer enn de noe mer etablerte spillerne. Igjen så må Pål Grotnes redde i full lengde. Og faktisk så til slutt så er det 43 skudd på Pål Grotnes. Vålerenga hadde stort sett pucken inne i stjernens zone disse 5 minuttene, men greide faktisk ikke å få til en scoring. Og det er ganske imponerende, som vi ser stjernespillerne står opp i nærkamper og i dueller, og ikke redd for å komme en rett høyre eller hvis det må til. Men det var for så vidt rolig med unntak av denne episoden i slutten av første periode. Så er man da fulltall igjen, og stjernen får en kjempemulighet til Stein Tommy Ludvigsen. Greier ikke å overliste Vålerengas finske keeper, og i stedet er det Enga som kontrer. Hans Abrahamsson til snapphansken til Grotnes.
Med drøye minutter igjen å spille blir Stein Tommy Ludvigsen utvist for denne hektingen, uten at Vålerenga greier å få til all verden I overtalsspill. Og det blir faktisk ingen skåringer I den tredje perioden, selv om Vålerenga vinner skuddstatistikken hele 19-2. Og da jo nærmest et under at det ikke blir skåring. Totalskudd 43-14 I Vålerengas favør, og altså en 3-0-seier til Oslo-laget på en dag hvor det var stor forskjell mellom lag nummer 1 og 4. Vi straks tilbake med del 2 av Sport. Viser at de mer enn bare hockeyspillere, gutta fra Vålerenga, som også står frem som et skikkelig mannskor. Og føler vel at de har grunn til å synge etter at de slo stjernen 3-0 I stjernehallen, på det som vel må sies å bare være en grei gjennomkjøring for Vålerenga. Ja, jeg hadde den følelsen var bra, defensiv organisering av lag, og stjernen slapp til med veldig lite, så jeg følte meg rimelig trygg etter første periode. Det det litt sånn I norsk hockey nå at forskjellen så stor på de tre beste og lag nummer 4 og nedover? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror den mindre enn mange tror, men det en tøff reise å ta det klyvet. Nå har det vært, nå har det brukt energien på en del andre ting denne uka med litt krigen med Storhamar. Har du lagt det bak dere nå, eller? Ja, vi har snakket veldig mye om at vi må fokusere energien på seriekampen og Europacup-spillet over. Det historie, så det får vi bare glemme oss, og får vi eventuelt ta det for ham som en motivasjonsfaktor mot Storhamar neste gang. Altså, dem skal få unngjeld, altså? Nei, altså, vi må ta egen kamp av gangen, som det heter, på den klisjeen, men det klart, Storhamar kommer 7. januar, og det en av de kampene vi gleder oss til. Ja, det blir litt sånn at man snakker litt om at man skal ta igjen dette på isen? Nei, jeg vet ikke. Vi har snakket veldig mye om at vi må ta en og en kamp I serien her, for... Og vi ligger 4 poeng bak, og vi vil gjerne gå opp I toppen, og da kan vi ikke gå opp på noen smeller I serien. Så vi kan ikke fokusere for mye på den kampen. Er du overrasket over det resultatmessige serien for deres del, at det såpass jevnt? Nei, jeg har sagt det hele tiden, men det kommer til å bli jevnt. Og Frisk og Storhamar ikke noe kasteballer, så... Men jeg hadde håpet at vi skulle ligge på toppen, men vi skal gjøre alt vi kan for å komme tilbake igjen. Ja, du står her I bare overkropp. Føler du deg litt avkledd? Nei, det klart det var tungt I dag. Det var mye spill I egen zone, og vi måtte liksom legge ut og fikk ikke noe sånn trøkk I angrepszonen. Men sånn det når du møter et lag som Vålerenga, så må du være innstillt på å gjøre grovjobben hjemme. Det synes jeg vi klarte bra I dag. Virker litt som at du ute og begrenser og ikke har tro på at det kan bli poeng? Ja, det blir seende sånn ut, for... Vålerenga spilte veldig tett I midtsonen, så vi måtte bare vente på de sjansene vi fikk liksom, og prøve å gi jernet der. Og for det meste når du I egen zone I opp til halvannet minutt og vi får tak I pøkken, så ikke noe skytt å gå fremover. Så da må vi bare legge ut og få byttet folk på friske ben. Du driver og bygger ut kroppen din her nå, eller? Jeg litt flau for å vise meg tynne kroppen min på TV, så jeg tenkte jeg skulle bygge på litt. Ikke du litt tynt å være hockeyspiller? Jo, de sier kanskje sånn, som grei på det. Men det så ikke sånn ut I dag, men du prøver å ta for deg hver eneste nærkamp. Ja, man må jo ta I maks I hver duell når vi møter så store gutter som det her. Man kan ikke spare på noe krutt av. Men hvordan det egentlig, Anders, når det mangler litt kilo å møte dette tunge laget? Nei, det få noen kilo av meg. ja, takk. Nei, det moro... Hvis du får dem I bakken, den svære kalamma, men det ikke så like moro når du går på ryggen selv. Du redd noen da? Nei. Har ikke tid til det. Gjør det vondt da? Ja, til en viss grad. Litt rann. Men, ja. Det liksom disse matchene her som du har mest vondt etter? Ja, Vålinga, Sparta. Det merker det dagen etterpå. Så etter tirsdagen så kommer du ut av vondt frem til jul, du? Ja, det bare kos det. Ja, Ketil, 3x20, 3 tøffe perioder. Ja, det var det, og jeg synes vi stiller opp og byr Vålerenga på en kamp. Hvor vanskelig det å motivere seg når man liksom vet at tre sentrale spillere ikke kan spille, og man møter et lag som egentlig bedre enn dere I det meste? Nei, det må vi finne luker hele tiden her. Nå gjorde vi en veldig bra kamp på torsdag, og jeg synes vi fulgte opp det I dag, så vi brukte litt av den kampen som vi hadde på torsdag inn I den her, så det ble bra.
Men går det ut og har tro på at det er mulig å ta poeng? Ja, vi må gjøre det uansett, så selv om det høres kanskje overflatisk ut, så har vi den innstillingen vi går ut på, og det synes jeg vi også beviser det, for vi har tross alt en del farlige sjanser vi også. Og så er det en deilig revansj for siste skansen. Ja, det var det. Det var moro at Paul virkelig fikk revansjert seg, og det synes jeg han gjorde på en mestlig måte. Viktig med tanke på tirsdagens oppgjør, som jo er en viktig matchen her. Ja, ikke minst. Det ble viktig, og nei, jeg synes det var moro at han Paul virkelig fikk revansjert seg. Er det greit nå at det bare er et par matcher igjen, og så får vi noen uker sånn på? Ja, det er... Vi har fått jo tømt oss ganske bra noe sånn fysisk den foregående uka og den uka som kommer, så... Det skal bli deilig det å få trent ordentlig en måneds tid. Sparta Sarpsborg gikk seirende ut av kveldens møte med Furuset, vant 6-1. Fredrik Melberg og Stig Vesterheim, to målskårere. De to øvrige skåringene ved P. Christian Knoll og Rikard Fjell. Her er de øvrige resultatene. Stjern Vålerenga 0-3. Lørenskog Storhamar 1-8. Lillehammer Frisk Asker 3-7. Og Manglerudstad Trondheim 2-3, som gir oss denne tabellen. Storhamar på topp da med 32 poeng og en kamp mindre enn Frisk Asker som også har 32 poeng. Vålerenga er nummer 3 med 30 poeng. Trondheim nå oppe på fjerdeplass med 18, samme poengsum som Stjernen. Sparta Sarpsborg har 16 på sjetteplass, det samme Manglerudstad på syvende. Lillehammer på åttende har 13 poeng, Furuset har 7 og Lørenskog 6. Det betyr at det blir et rotterace som den fjerde og siste sluttspillplassen, og hvem som skal møte hverandre i bonusrundene i romhjula. Siden Stjernen ikke greide å score, så viser vi noe så sjelden som Morten Finstad i utvisningsboksen i 2 minutter for roughing. Med det sier vi takk for følge med sport i morgen 17.30, 19.30 og 23.15. Sov godt!